Her i Ornesvika skal russen i Narvik snart samles for å feire 13 års skolegang endelig over. Selv om russetiden en veldig morsom opplevelse for de fleste, så kan den også være ekskluderende for noen. Jeg møtte jenten i russegruppa resten 2019 for å snakke med dem om hvorfor de blant annet valgte å ikke ha russebil. Vi valgte å ikke ha russebil fordi det koster alt for mye penger. Sånn som det er blitt nå med russegruppe og alle skal ha russedress og russesanger og alt sånt, så tror jeg det er. Man føler presset på å bruke litt mer penger. Her oppe er det jo litt spesielt, fordi alle blir liksom i lag, fordi vi er så få. Men på Sørlandet så tror jeg absolutt det er ikke bra. Jeg gleder meg egentlig mest til å ha det gøy med klassen min.